kjøper han Thomas Eriksen med ny stavvern. Hva er det du holder på å bygge her? Her bygger vi ny menybutikk. Kan du fortelle oss litt nøkkeltal om det som kommer her? Her får vi rett i underkant av 1100 kvadrat salgsflate. Det blir mellom 35 og 40 ansatte. 110 parkeringsplasser cirka, med ute- og parkeringskjelleren. Og en målsetning om rundt 100 millioner i omsetning i 2015. Når begynte du å bygge? Vi begynte 1. oktober i fjor, og har åpning torsdag 19. juni. Hvorfor bygger du ny butikk? De gamle lokalene begynte å bli slitne, og for å holde tritt med nykonseptet og omsetningsutviklingen vi har i den gamle butikken, så var det nå på tide å sette i gang med noe nytt og større og freshere. Hva er utfordringen med å bygge nytt samtidig som det er åpent vegg i vegg her? Nei, det er jo trafikksituasjonen og parkering selvfølgelig. Det blir litt kaos til tider med kranbiler og varelevering og alt sånne ting når ting skal på plass i et nytt bygg. Men vi får håpe at kundene skjønner det og at de kommer til noe som blir mye bedre enn det er nå. Går det som du har planlagt? Det ser sånn ut her nå, så de jobber og står på som bare det, så de sier at de er i rute. Det ser sånn ut. Lykke til. Takk skal du ha.